Her åpner kassalte først på 29.7. Det er dagens raskeste åpning. Ola Langland, 34.2. Da var han til Karlstad, og på 22.26 i år. Mens Lukas har sin sesongmester fra Arendal, 257.80. Her kommer Lukas på 1.066, 36.80 rundetid. Vi kan sammenligne med Borgersen da, da var det 2.7-2.5 foran. Borgersen som har bestetid så langt, 2.7-2.2. Karsten Lukas Antti er 2.36-62. Ola Langland passer på 13.2, 38.9 rundetid. Lukas Ikazati 1.48.1, 41.4. 8.10 bak passerte Borgersen. Så her ligger han ikke sett en flott personrekord, 2.30 på første gang. Ola Langland er 53.6 og 40.3. Neste par nummer 8. Ikke Flesland fra Skutuviken. Arne Rimmerheim fra Arendal. Da får vi antagelig dagens andre personrekord. Vi kunne 2.30, men det blir personrekord på Lukas Ikazati med 2.33,65.